Den har ikke vært spilt offentlig før, og med Hans Jørgens tillatelse så har vi lagt den litt om slik at den passer for oss. Og siden Nina og Rune stiller som vokalister, så har de assistanse av Kjell Karlsens orkester. Og vi skal høre Mother Nature. Og de går da fram på scenen og setter seg ned der. Det er jo slik at man får best utfoldelse på den måten. Vær så god, Mother Nature.